Det er mandag 27. mai. Velkommen til Dagsorden. Mens Espen Barth Eide er ute og skryter av sin egen arbeidsinnsats for å legitimere terror som metode for å sikre seg en egen stat ved å kalle anerkjennelsen av Palestina for Oslo-avtalen 2.0, så knives det om å heise Pride-flagg i skolene. Og det forener jo både klima- og Palestina-kampen i et sammensurie av absurditeter. Vi skal se et videoklipp. Ecological warfare is a tool of colonialism. In every colonized place, there are ecological, political, and human crises compounded by the climate crisis. And so it matters when you start the clock of history. History doesn't just determine how you tell the story of the problem. It determines how we imagine our solutions. Climate change did not begin with the burning of fossil fuels. It began with settler colonialism, imperialism, and extractivism. Similarly with Palestine, if you start the clock of history at settler colonialism and the British Empire, a new set of liberatory solutions appear. The path to climate justice travels through a free Palestine because both issues reflect the root causes of the crises we are all in. Krigen mot været og krigen mot kolonisering er en av den samme, og dermed er Hamas blitt klimakrigere. Det er ikke fuck for forest lenger, det er rape and murder for climate, åpenbart. Og med det så ønsker vi velkommen til Christian Skau. Takk for det. Velkommen, Christian. Altså, Barth Eide, han legger vel i dette øyeblikk fram en fredsplan for Midtøsten. Og endelig så skal en norsk politiker få til det ingen noensinne har fått til. Nemlig fred i Midtøsten. Og med det samme så skal han også redde jordkloden fra å brenne opp. Og da lurer jeg på, er du like spent som meg? Jeg er jo litt spent på å høre hva slags klin hakkesprø ideer han har tenkt å legge frem denne gangen, det er klart. For hvis det er sånn at han kommer til å kaste seg på det kjøret der hvor kamp mot kolonisering og for Palestina og for klima og sånn sauses sammen til en og samme suppe, så vil han jo da ta et steg lenger bort i galskapen og ja, gjøre som Greta Thunberg. Da. Altså, hun har jo nå klart å forene disse to temaene, altså klima og kolonialisme og Palestina. Så hun personifiserer på en måte denne galskapen bedre enn noen andre. Og det blir da spennende å se om han da også forsøker å forfalske historien. Da. Altså, denne karen som snakker om at klimaendringer begynner med kolonisering, det er oppsiktsvekkende, fordi vi har jo fått høre at det er menneskehetens utslipp av CO2 etter at industrialiseringen begynte for alvor, som har skapt klimaendringene. Da begynner vel koloniseringen, jeg vet ikke, noe sånt som 400 år før den tid. Så det blir jo morsomt da, å se hvordan man skal kunne slippe unna med sånne selvmotsigelser. Men så synes jeg jo Barth Eide viser begrenset fantasi når han snakker om Oslo-prosessen 2.0. Altså dette her er jo en talemåte som ja, gikk av moten for ganske lenge siden. Altså, man snakker da om versjon 2.0, hvis det liksom er en betydelig oppgradering av et program, ikke sant? En applikasjon, men her er det jo ikke noen oppgradering. Det er jo de samme bugsene som før, at du skal belønne terror, og du skal være ensidig partisk mot Israel, og det har ikke fungert. Altså, hvis man ser på fruktene av Oslo-prosessen, så er jo de katastrofalt dårlige. Og så tenker han, ja, ok, da kjører vi på med litt mer av det samme. Så, jeg vet ikke, dette skuespillet blir bare pinligere og pinligere å være vitne til, altså, ikke minst som nordmann, selvfølgelig. Ja, altså, som nordmann så er jo dette her kjempepinlig, sikkert også for irene og spanjolene også.
Nå er det jo en gang sånn at denne anerkjennelsen har ikke gått helt i god jord. Det har vært mye kritikk som har kommet som følge av den, og det var vel kanskje, det er kanskje derfor Espen Barth Eide spreller litt ekstra akkurat nå. Fordi EU har ikke lyst til å stenge seg på denne, hva skal vi kalle det? Ikke kalle det en trend, fordi de har ikke klart å gjøre dette til en trend enda. Men de har vel, så vidt jeg har forstått, sagt at de kommer ikke til å gå med på en offentlig anerkjennelse av Palestina, og da begynner nok Espen Barth Eide å svette litt, gjør han ikke det? Jo, det er klart. Det er åpenbart viktig å få EU med på dette her, fordi altså, man har jo nå snakket lenge om at det er jo så mange stater i verden som har anerkjent Palestina, ikke sant? Et flertall over halvparten. Og så er det liksom da bare denne ekle Vesten som står igjen, ikke sant? Men da ser man jo bort fra at disse anerkjennelsene har kommet over et ganske langt tidsrom, som da, og anerkjennelsene har blitt gitt av en hel rekke land under helt andre forutsetninger enn de vi har i dag. Og det ble jo for det første gitt av en hel rekke islamske stater som har interesse av å bekjempe Israel. Det har blitt gitt som en slags trøsteanerkjennelse fra en del afrikanske og latinamerikanske stater, sannsynligvis uten at de har ment det så alvorlig, men brukt det som et ledd i et eller annet politisk spill som de har drevet med. Og så forsøker man da å bruke denne historien til å og konstruere en fortelling som sier at ja, nå har det på en måte bygget seg opp en sånn bølge i det internasjonale samfunnet som er nødt til å kulminere med at hele verden anerkjenner Palestina. Og det kommer nok ikke til å lykkes. Det er jo ingen av de store landene, eller de største og viktigste landene i EU som har sagt at ja, ok, vi er med på dette her. Så jeg tenker nok det stopper der, men det vil jo dessverre ikke stoppe Barth Eide, da. Altså, i hvert fall ikke før han er ute av regjeringskontorene. Nei, og det er jo en litt kreativ duo vi ser på Stortinget om dagen med Jonas Gahr Støre og Espen Barth Eide, og det er jo ikke bare i Palestina-saken de feiler. Altså, alt de tar i blir jo til alt annet enn gull, kan du si. Altså, lykkes Barth Eide i å redde jorden fra klimakrise ved å installere en palestinsk regjering, så slipper vi kanskje det vi kaller parkeringsplassfisk. Og det er, hva er det, lurer du kanskje på? Det er en del av EUs nye lys i tunnelen. Det børsnoterte selskapet Agtira i Sverige driver allerede med det de kaller for sirkulær næringsdyrking. Og det er da altså oppdrett og grønnsaksdyrking i lukkede anlegg på parkeringsplassen ved butikkene der maten skal selges. Og personlig så synes jeg dette høres mer skremmende ut enn noen som helst klimakrise, Christian, men frykten er vel inget unntak når adelen har snudd opp ned på alt som er her i verden? Ja, det er jo sånn verden er blitt nå. Den er snudd opp ned. Så, ja, for min del så synes jeg dette her ser ut som et slags monster. Altså, du skal da lage et kjempemessig akvarium da, hvor du skal drive med fiskeoppdrett, og så skal liksom avfallet fra dette vannet som fisken har svømt i skal da brukes til å gjødsle grønnsakene som du skal dyrke på samme sted. Altså, jeg mener, i Sverige og også i Norge så har vi jo ganske gode naturgitte forutsetninger da, for å drive med oppdrett av fisk, for eksempel, i helt naturlig forekommende vann, uten å bruke noe akvarium på størrelse med en svømmehall, eller kanskje enda mer parkeringshus. Så jeg mener, hvorfor gjør man dette her? Og så var det at man kalte dette her for farming as a service. Det var et sånt slagord de brukte. Nei, så dæven, er det virkelig en tjeneste det å produsere mat? Dette må jo være helt nytt for verden, ikke sant? Men jeg tror dette her er gjort først og fremst med tanke på å skaffe til veie offentlige midler, pengestøtte fra regjeringer eller fra EU. EU
ønsker jo å være teknologisk ledende, og de vil være ledende på det såkalt grønne skiftet. Så hvis du da kommer opp med en eller annen kjempemessig ny idé til hvordan du kan få fart på det grønne skiftet, så sitter pengene løst. Så dette monsterprosjektet ser ut til å passe som hånd i hanske der. Altså, det er ikke noe galt i å drive oppdrett andre steder enn i havet og sånn. Altså, det er jo steder hvor det finnes naturgitte forutsetninger i andre steder for å drive oppdrett, men dette her virker bare sånn totalt konstruert. Altså, det er vel, ja, jeg vet ikke, et av disse mange hårete målene dette her, da. Du skal lage helt nye sånne bærekrafts-matproduseringsstasjoner, ja. Kjempegreier, men nei, jeg tror dette faller i fisk. Ja, det faller nok i fisk, med mindre de finner på å begynne å drive med insektsoppdrett da, på disse parkeringsplassene. Det er vel kanskje derfor de har satt seg på noe annet også, for folk vil ikke spise insekter, og det har møtt massiv motstand. Mange av de klimatiltakene som EU kommer med, møter massiv motstand, og selv om de menneskene som ikke leser noe annet enn NRK skjønner at disse klimagreiene folk er ikke med på det. Majoriteten er ikke med på det her. Og det blir klarere og tydeligere for hver eneste dag som går. Motstanden i befolkningen rundt omkring i verden øker mot det her. Man ser hva det gjør med landbruket, man ser hva det gjør med prisene, man ser hva det gjør med livskvaliteten, man ser hva det gjør med moderniteten, og så skal de da liksom finne opp kruttet på nytt, i stedet for å... Altså, hva er hensikten her med å drive oppdrett på parkeringsplassen når du kan fiske eller drive fiskenæring sånn som vi alltid har gjort? Altså, hvordan vil det her gjøre noen som helst forskjell, Christian? Nei, altså, dette er vel krampetrekninger, da, tror jeg, av det grønne skiftet av klimagasskapen som nå heldigvis ser ut å snu. Altså når for eksempel Dansk Folkeparti går ut og banner i kirka på dette punktet, så er det et tegn i tiden blant veldig mange, vil jeg si, som peker i retning av at de fleste har mistet trua på dette her. Så det er klart, denne formen for industrielt oppdrett, det kan sikkert passe fint for eksempel i Kina, da, hvor du har enorme befolkningssentra, og så er det kanskje ikke så veldig mye natur du kan bruke rett i nærheten, og så vil du da produsere maten nærmest mulig publikum. Men vi har vel aldri tenkt på industriell kinesisk produksjon av mat som liksom noe forbilde for oss, da. I vår del av verden, så er det jo, eller her i Skandinavia, så er det i hvert fall mye mer tynt befolket og mye mer natur. Så hvorfor man da skal presse inn en sånn der kunstig industrimodell på oss, det gir ikke noe mening. Nei, krampetrekning er det nok helt klart. Vi skal gå til en liten reklamepause. Vi ses om få minutter. Hei! Vi i Dokument er glade for at du ser på DokTV. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vipps nummer 638941. Eller bli abonnent. Velkommen til oss. I tredje verdenskrig ved Nordkapp ruller Alf R. Jacobsen opp supermaktenes hemmelige spill under vann. Han lanserer den første troverdige forklaringen på hva som kan ha skjedd da garnbåten Utvik Senior forsvant. De som tror at den tidligere fredsnasjonen Norge kan holde seg utenfor en global katastrofe, tar feil. Det hevder Alf R. Jacobsen. Kjøp boken, så får du lest det. Vi skal være redd for, men vi skal ikke være redd for det som faktisk er skummelt. Vi skal være redd for været, vi skal være redd for Donald Trump, vi skal være redd for ord og for pandemier. Vi skal ikke være redd for massemigrasjon, vold, eller altså massemigrasjon til tross for at det da er kolonisering og det skaper klimakrise. Men vi skal ikke være redd for massemigrasjon, vi skal ikke være redd for vold,
Vi skal heller være redde for ord. Og vi skal heller ikke være redde for farmasøytiske produkter som beviselig skadelige for folk. Og USA-forsker Hilde Restad, hun maler USAs og Europas fremtid som mørk. Hun sier, hvis Norge har lagt sin sikkerhetspolitiske skjebne i amerikanske hender fordi man trodde USA var et liberalt demokrati, så er det premisset borte ved en ny Trump-periode. Og hun jobber da altså ved Oslo Nye Høyskole. Og at Restad tror det er Trump som er trusselen mot et liberalt demokrati, viser vel egentlig at hun bare ikke gjør den jobben som en USA-forsker bør gjøre, eller hva tenker du her, Christian? Ja, i en ideell verden så hadde det vært sånn som du sier, men vår verden er jo alt annet enn ideell, så hennes jobb som USA-forsker i Norge, det er jo da selvfølgelig å motarbeide Trump. Hvis hun ikke gjør det, så ligger hun antagelig dårlig an. Men ordbruken her er jo fascinerende, fordi snakker om liberalt demokrati, som om det var det som er rådende i USA akkurat nå. Sannheten er jo at det er hverken spesielt liberalt eller spesielt demokratisk. Og da er det jo sånn i bakvetland at da bruker vi eksakt de motsatte ordene. Så det velkommen til Orwells 1984, ikke sant? Krig er fred, uvitenhet er styrke, og så videre. Dette er den boblen vi lever i Norge. Og dette verdensbildet, det opprettholdes jo av alle journalister i bransjen dag ut og dag inn. Hver gang det kommer en eller annen opplysning som setter Trump i et godt lys, så skal man ikke si noe om det. Kommer det noe som setter han i et dårlig lys, så skal man utnytte det for alt det er verdt. Men så overser man jo da fullstendig det som har vært Biden-administrasjons skyggeside. Så det er, man skal jo være forsiktig med å trekke sammenligninger til Nord-Korea, men jeg er ikke så sikker på om mediene er så mye mindre ensrettet der. Altså. Nei, det er, altså, man skal være forsiktig med å trekke linjer til totalitære regimer, men sannheten, Christian, er jo at vi er ikke så langt unna. Altså, vi har mange ting som skjer i Vesten som peker i en annen retning. For eksempel, nå hadde jeg en diskusjon her med noen tidligere om dette her med fascisme. Lever du i et fascistisk land eller en fascistisk stat? Altså, hva er beviset på det? Jo, når folk sitter klistret til TV-en og forteller deg hvor mange du kan ha på besøk, og de rådene du søker hos myndigheten er om du kan gå i onkelen din sin begravelse. Altså, det er så detaljstyrt. Men det er en ting som jeg synes er litt interessant, for denne saken til Hilde Restad, eller om Hilde Restad, var en av de første jeg leste i dag tidlig, og jeg synes det var litt underlig, fordi jeg synes at jeg ser at det slår litt grann en sprekk rundt omkring, Kristian. Jeg vet ikke om du har lagt merke til det, men på den ene siden så er det da altså, man nevner varme temperaturer uten å peke på klimakrise. Jeg husker ikke om det var VG eller Dagblad eller hva det var. Jeg så i hvert fall Eivind Trædal reagerte noe helt voldsomt på Twitter. Jeg satt og koset meg med en ekstra kopp kaffe og leste det. Men og så er det også denne saken om Trump. Ja, det er et angrep på Trump. Ja, det er hun forsøker å presse Europa ut. Ikke presse. Hun legger til rette for intellektuelt at man skal tenke tanken at man må bort fra å være såpass tett alliert med USA til å heller måtte satse på et EU-forsvar, altså det som har vært Macrons våte drøm, men et felles forsvar for Europa, som jo da dytter oss lengre inn i denne våte EU-drømmen til enkelte politikere. Men samtidig så har de også nå begynt å kaste Biden under bussen, fordi i denne artikkelen så var det ikke Biden veldig spesielt pent portrettert, og jeg kan ikke se at, og du får arrestere meg hvis jeg tar feil, at det er noen annen amerikansk kandidat som høster noe positivt i mainstream-media heller.
Nei, det jo ikke det, men det mulig at de forbereder seg psykologisk, da, enten på at Trump vinner, eller kanskje på at Michelle Obama tar plassen til Biden sånn i siste liten før valget begynner. Så, men de må jo også tenke noen skritt fremover. Altså de må sitte klar med fortellingen til neste runde. Ikke sant? De forsøker jo ikke bare å etterstrebe sannheten og forstå den og formidle den til sitt publikum, men de må liksom tenke mest på ja, hva har vi sagt før, og hva skal vi si heretter, og hvordan skal vi få dette til å henge mest mulig sammen. For du får jo et stort forklaringsproblem hvis du portretterer Biden-administrasjonens virke som genialt, og så plutselig så taper han valget. Hvordan ordner du den saken? Så da må du kanskje vride til at ja, det er egentlig et valg mellom to dårlige alternativer. Da. Du får denne ekvivalensen. Så er selvfølgelig Trump verre, også i denne optikken. Da. Men man klarer liksom å redimensjonere Bidens virke litt. Vi er jo heldige som slipper å tenke i sånne baner. Da. Ja, altså når du lyver så blir det veldig vanskelig å holde koll på alle løgnene på sikt, og så er det jo en annen ting, altså når du maler dette fine bildet, Christian, så tenker jeg sånn politikk, eller adelsklassens propaganda, vil du kanskje si, den er liksom sånn kredittkort. Du tar festen på forskudd, og så må du tilbakebetale det senere med ekstra rente, og det er jo det som skjer her, altså de feirer jo Joe Biden til de grader da han ble valgt, og han var den beste presidenten, vi kan sikkert gå tilbake i tid og finne topp 10 eller topp 20 saker skrevet av norske medier om hvor fantastisk bra Biden var, til å nå ha liksom det skipet snudd litt. Så jeg tenker det skal bli interessant å følge med på disse folka her når vi kommer på andre siden av sommeren. Ja, men du vet, de har store problemer allerede, fordi man forsøker liksom å male et bilde av Trumps neste mandat som at nå kommer kaos, ikke sant? Nå blir det fullstendig ulevelig her i verden, men da blir det jo veldig vanskelig å få noen sammenhengende forklaring på hvorfor verden er mye mer kaotisk under Bidens mandat enn det var under Trumps første mandat. Altså, du blir nødt til å tåkelegge så mange ting som er veldig lett å minne om. Altså, verden var jo ikke på randen av 3. verdenskrig under Trump. Det var ikke under Trump at Hamas angrep Israel, at Iran følte seg mye tryggere til å gå til angrep på Israel. Altså, det er helt klart at USA mistet en avskrekkende evne og en autoritet som det hadde under Trump, som det ikke har lenger under Biden. Altså, det var, jeg vet ikke, det må ha vært denne ydmykende retretten fra Afghanistan, da, som på en måte ble prikken over i-en her, som tenkte at ja, ok, nå er USA på vikende front, nå ser vi vårt snitt til å gjøre det vi har lyst til. Så det store spørsmålet nå er jo om Kina kommer til å ta Taiwan. Det er mulig. Det er en litt for avskrekkende oppgave fremdeles, men de vil vel også avvente valget, da, sikkert, og se hva som skjer der. Ja, men Christian, den virkelige trusselen mot demokrati og frihet, det er jo det overnasjonale adelskapet som gjennom 3,5 år har skremt folk med pandemi. Altså, de forsøker jo her å male et helt annet bilde, og de har lagt da Trump som syndebukk. Det er han som skal snu alt, som du sier. Man finner på at det skal bli kaos og diktatur og jeg vet ikke hva, men altså, selv har de jo, og det er jo en av mange løgner, selv har de jo sagt at nå kommer pandemi X eller virus X, og det er det som truer, og gjennom Verdens helseorganisasjon så har de jo jobbet hardt for å få til en sånn helseregjering som skal bestemme over hvert enkelt medlemsland, og det har ikke gått helt etter planen, Christian, fordi som på klimafeltet, som på, jeg vil også si som håper jeg, omverdens syn på amerikansk politikk etter å ha sett Bidens floske etter floske, altså at han har bare, det går feil og feil og feil og feil, det gikk feil i Afghanistan, det har gått feil med Iran, han er til og med
ja, man kan trenger ikke tale om det, men han har, altså, alt har gått gærent for Biden, og de skruer opp propagandaen, men samtidig så går de litt tilbake på propagandaen, og så har det også Verdens helseorganisasjon, som da har gått litt grann under radaren det siste året, feila i sin søken etter å skape en felles pandemitraktat og endre disse reglene som hva heter det, International Health Regulations, til å bli noe som skal være styrende for nasjonalstater, altså enda et overnasjonalt organ som skal være styrende. Det har også feilet, for nå er det masse uenighet. Det hører vi ikke så veldig mye om, Christian. Nei, det er jo også en nyhet som passer dårlig, ikke sant? Det kom jo en NTB-sak her forleden om at det var noen problemer med disse traktatsforhandlingene, og så siterte man jo, var det han Gebreyesus, eller hvem det nå var, på at ja, disse forhandlingene har egentlig gått veldig bra så langt, men så er det et stykke igjen, men hvis man leser meldingene fra Associated Press og fra The Telegraph, så ser man jo at det stikker litt mer under her. Fordi det er noen land, som Storbritannia, som sier at de vil ikke ha noen pandemitraktat som har som konsekvens at de mister suverenitet, eller at de mister kontroll over ting som er produsert i Storbritannia. Sånn som denne pandemitraktaten skulle være, så skulle land forplikte seg da til å dele solidarisk med medisiner og vaksiner og sånn, men da sier britene stopp en halv. Altså, dette her er jo ting som er laget hos oss. Vi kan jo ikke bare gi fra oss kontrollen over det. Og så er det andre land som ikke er navngitt, som sier at de ikke nødvendigvis vil forplikte seg til å dele all informasjon. Og det synes jeg er mer oppsiktsvekkende. Fordi hvis det er et nytt utbrudd, og man sitter på informasjon om enten patogene eller mulige sykdomsbekjempende midler, så burde man jo ha en forpliktelse til å meddele det snarest mulig. Så sier man ikke hvilket land det er, da, eller hvilket land, men da tar man seg og lurer på, er det Kina som reserverer seg mot at de skal dele informasjon de måtte ha? Altså de unnlåter jo å dele informasjon straks da utbruddet kom med i årsskiftet 2019-2020. Men så vil man jo kanskje beskytte Kinas omdømme, da, så man sier ikke at det er de som er den store skurken. Men det er som du sier, altså fortellingene her begynner å rakne på det ene feltet etter det andre. Og det må vi jo se på som en god ting, da. At det finnes visse antistoffer der ute som begynner å virke, og som ser at det er kanskje på flere arenaer hvor man har beveget seg i feil retning. Så kanskje vi ser begynnelsen på at noen brikker begynner å falle på plass, da. Ja, det er jo lov å håpe i alle fall. Altså, nå har jo, dette har jo vært synlig for de som har ville se det i lengre tid, men det virker jo som det er flere og flere som ser det, og det er flere og flere som stritter imot. Og hvorfor i all verden skulle Storbritannia etter brexit finne seg i å bli innlemmet i Verdens helseorganisasjon og gi fra seg suverenitet der, Christian? Altså, her har du en nasjon som har, folket har talt, og de har prøvd å gjøre disse stemmene, altså få folk til å stemme på nytt og unngå å gå ut av EU. Og det har vært mye skittkasting mot Storbritannia, i Storbritannia, mellom politiske grenene i Storbritannia. Og så skal de ha gått gjennom det nasjonale traume bare for å gi seg opp til WHO? Ja, det har jo pågått helt siden brexit-avstemningen i 2016, så har det jo pågått forsøk både fra andre stater, fra politikere, fra medier, å portrettere denne utmeldelsen av EU som det dummeste britene har gjort i verdenshistorien, ikke sant? Så selv om man nå kanskje ikke lenger tror at dette vil bli omgjort, så forsøker man liksom å få britene til å angre, da, ikke sant? At man er nødt til å prioritere overnasjonalt samarbeid, og man kan ikke tro man kan være en uavhengig øy her i verden. Og
Så man försöker liksom att redimensionera det och ta det ned och ja, nedsnakke det så gott man kan fortsatt. Så det, men då stack väl kanske denna oavhängighetslysten lite djupare då än det dessa propagandisterna kanske tror eller hoppar. Så hvis det er et litt mer selvsikkert Storbritannia vi ser, da, til tross for alle disse forsøkene på å si at det var økonomisk dumt og det ene med det andre, så rakner det kanskje enda en fortelling. Forhåpentligvis så rakner det enda en fortelling, Christian. Vi skal runde av for i dag, tiden flyr her. Men hvis du tenker at det går helt galt i Norge og Vesten for øvrig, så står det ikke så bra til i Iran heller. En fatwa fra den islamske republikk Irans øverste leder, Ali Khamenei, slo fast at urinaler er uislamistiske og et tegn på vestlig forgiftning av samfunnet, og derfor så må de umiddelbart fjernes fra kjøpesentrene i Teheran. Christian, da er ikke bare her det går gærent, liksom. Det er i Iran også. Ja, altså nå står ikke verden til påske, altså de har begynt å tisse på gal måte i Iran, altså jeg mener, nå går det gærent der også. Ja. Nå går det forferdelig galt, og vi skal selvfølgelig følge oppdateringene videre, vet ikke helt hva som skjer, dersom du tisser i en urinal i Iran, kanskje får du spedalskhet, hvem vet, det skal vi finne ut på sikt. Christian, takk for i dag, og på gjensyn. Takk for nå.